Fammi in canale e vi visto alla festa di Alexandra. Du har kommet til Alexandra Liv sin YouTube-kanal. I denne videoen skal vi ha da en Get Rid of Me. Det en Get Rid of Me, eller nei, en Game Cheat Check. Det jeg spabler, der jeg snakker med dere, og liksom, hva som skjer nå, liksom, hva skjer i morgen, hva skjer de siste dagene da. Eller som har skjedd, i de siste dagene, for eksempel den videoen kommer ut da på fredag eller lørdag. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror denne videoen kommer da helst sannsynlig på fredag. Eller lørdag, så den kommer i hvert fall videoen kommer på fredag eller lørdag, uansett. Hvis du vil bare følge med videre i videoen, så er det bare å følge med, og følge meg på sosiale medier, og da snakkes, da kan jeg sette igjen, hvis du ikke setter en chitchagetrening på YouTube, det er lenge, eller jeg har aldri hatt en chitchagetrening på kanalen min, eller jo, jeg har hatt det, men kanalen min har blitt endret, og jeg har endret kanalen min, og da har jeg ikke hatt en chitchagetrening. Og det endte jeg å gjøre i dag. Om du vil ha mer sånn chitchagetrening, så har jeg bare kommet til det under. Men jeg skal ordne meg, for jeg står på konfirmasjonsmøte. Det er det farligste, ja. Det verste jeg vet, det er konfirmasjonsmøte. Møte gjorde jeg med en konfirmasjon. Det er det verste jeg vet, ja, til når. Men sånn er det sånn idiotiske, da mener jeg, de er litt idiotiske, synes jeg. De er litt sånn dumme. Og mange sier, og ja. Men jeg tenkte at jeg skal vise produktene, jeg skal si produktene og det gjør jeg sånn, men jeg skal bare vise produktene og si det. Jeg starter med da basen. Og den første produkten jeg skal bruke, det er Nivea, som dere har sett, det er Mix Me kremene. Og jeg har en gul. I hvert fall vil jeg starte med, for når jeg legger denne videoen, så er det som jeg har sagt mange ganger, denne videoen kommer da ut på fredag eller lørdag, det spørs om jeg tror jeg får redigert en video, men så synes jeg på fredag eller lørdag. Og når dere ser videoen så har jeg hatt det. Det høres veldig sånn dramatisk ut, men det er ikke det. Og så har det skjedd noe i livet mitt. Og så, ja, uansett. Sånn, i går, eller altså på torsdag da, i dag er det, når jeg filmer den videoen, så er det onsdag. Og når jeg spiller den videoen, da er det onsdag. Men, altså i morgen, altså torsdag, jeg tenkte vi kan snakke om torsdagen. På torsdagen, da har jeg da et skoleball, altså. Eller, ikke som vi kaller det på skolen, vinterball. Det er litt trist, for jeg liker ikke å på ball og sånt, og jeg kommer til å filme da Get Rid of Me til, altså gjør meg klar til ball, fordi det er veldig gøy å se på, og kanskje, ja. Og det som ikke jeg skal prøve ballen er øynene, jeg måtte bare prøve øynene i går, og jeg er veldig fornøyd med øynene, kjempefornøyd, og så, ja, jeg skal vlogge det i morgen og sånt, så da bare glede seg til denne videoen som kommer ut sikkert snart ut i hjørnet. Denne videoen, ja, sikkert kommer neste uke da. Det er den siste videoen i uka og sånn, så ja. Jeg har så dårlig, jeg trenger dere selv til å også og altså, få videotipset dere da. Nå så starter jeg å jobbe med Brain, og det er nytt som Tame of Fore. Jeg kjøper på sånn 9. Dette er litt lysfarlig, det er Blunt. 01. Jeg måtte bare ha den til spørballet, men det klarte jeg ikke. Da jeg måtte ha den fargen. Da anlet bare jeg kjøpte den, men ja, ja. Ja, mye. Og den er ikke så tørr da. Det jeg skulle si, det var, å faen. Herregud, ja, sånn. Ja, sånn, det jeg skulle si da, det var at, fy faen, det var helt forferdelig. Det jeg skulle si, det er at, etter ball da, som jeg hadde ball,
Og jeg skal filme en sånn video og sånn, så bare gleder jeg til denne videoen. Den kommer snart til hjørnet på kanalen min, men i hva så andre video så har jeg vært til å filme imens dere venter på videoen, og mange lurer på, ja, noe sånt. Altså, i hvert fall var det som slapp på ball, og det har jo gledet oss egentlig hele stolen, de som slapp på ball, da. Altså, man måtte betale 200 kroner for å få, for det er det selvfølgelig det koster å kjøpe mat, det koster ting å kjøpe til ball, og da må man ha penger. Eller betale det. Og så, den startet fra 6:30 til 10:30, og første, jeg kommer ikke til å vlogge, kanskje, jeg skal ikke vlogge på ballet, inne på ballet, men dere får gjort da når jeg drar på ballet, og når jeg da blir hentet ballet, og når jeg ordner meg litt på ballet, det er den, ikke der, som vlogges av video, men ikke en type vlogg, da. Blir litt vlogg, men jeg tar det en vlogges av video, vet ikke hvordan. Det, ja, alle jeg har satt i ballet, og sånn, så det er det beste jeg vet, er å ha ball. Jeg leder meg faktisk litt inn i ball, for da får vi ta bilder, og får da minne, og får vi ta med bilder, og så sier jeg henger det bildet opp. Men, og da, fredag, som dere ser i denne videoen, så skal jeg da jobbe med en prøveprestasjon, for vi har så mye prestasjoner, lekser, prøver, eller ikke prøver, nei, ikke prøver, men vi har mest lekser for å være ærlig. Ikke bra, men siden av livet, hvis du vil. Jeg føler at i åttende så var det sånn rolig, det var ikke som en prøve, det var ikke som en lekser, men bam, inn i klasse, bam. Så min stor er at vi har veldig mye prøver og litt sånne ting. Og i dag når det er onde, så har jeg egentlig mye ting. Jeg står på konfirmasjonsmøte etter konfirmasjonsmøte, så skal jeg dusje, og så er det koster, ordner meg til ballen, eller ordner skjøy meg også, for jeg må ha noe å finne skjøy og bein. Jeg tror alle jenter skjøver seg når de går på ekstra noe, for eksempel bursdager, eller noe annet da. Fordi liksom, det er jeg tror, igjen, jeg for eksempel, jeg bruker evig til å høre meg. Jeg er tomt til å stresse, jeg er tomt til å bruke lengst mye på sminke og hår. Og sånt, så. Så liksom, why not? Liksom, ja, jeg føler at i mine så er det så mye prøver, og bare så jævlig mye prøver, så mye. Og mange lurer på om du kan liksom gi tips til ungdomsskole og sånn, og det kan jeg helt sikkert gjøre. Men ikke i denne videoen, jeg tenkte at jeg filmet med vennene mine var i kanskje venninne min til også, eller Amalie for eksempel. Så har jeg ikke sett videoen med Amalie og Michelle, der dere kunne bli kjent med dem, ja. Og litt meg da. Og der babler vi om mobbing, om skolen, og litt. Jævlig ut, det er lenge siden jeg har sett meg. Man føler, når man lenger som ganske, så føler man at, oh shit, man bruker tiden min til. Yes, men jeg måtte bare kjøpe en harge. Men jeg tror det er sort. Vet du hvorfor synes det er bra på kamera, men jeg må bare pushe dem litt. Det ser veldig fint ut. Det er litt lysere, men jeg ser at når man har mørke bryn, så får det sånn. Ja. Så dette er brynene mine. Nå så skal vi gå over da. Hva skal du gjøre? Foundation. Og jeg går over da i dag med en sånn hoste, synes jeg, med bedre dekk da. Og den foundation, eller jeg tenkte denne foundation som går over er da med denne foundation. Nå har jeg laget en first impression, men så ble jeg ikke fornøyd med denne videoen, og bare. Så den er i følge 20 år, det er en ny. Ok, det er litt det med den. Det er i serien nå, og det. Jeg føler at du trenger ikke fotokrem, men jeg bruker fotokrem. Og jeg farger en, ja, True Ivory. Og den gjør sånn her, bare påfører sånn her.
Nei, jeg får ikke med fingrene mine forresten. Nei, fra den også gjerne møter på ut. Her får den heter Illuminate Buffing Brush. Jeg ser at foundation til noen vennene, eller noen folk, at de har på foundation, ikke sant? Og etter noen par minutter så flasser jeg. Der, jeg vet hvorfor det er grunnen, det er fordi man ikke folk bryr seg at hudpleie er så viktig. At liksom, hudpleie da er veldig viktig, altså, og hva skjønner, fordi hvis huden flasser så har du død hud, altså huden er ikke vass, eller hud, eller ja. Bare, why, jeg synes at jeg er veldig opptatt av hudpleie, men derfor er jeg så fint flott hud. Det har jeg skjønt fordi siden din, og to måneder siden så skjønte at hudpleie er veldig viktig for huden din. Sånn. Men nå står det jo for concealer, nå står det i Maybelline Instant Anti-Age Tusen Concealer. Den har jeg, det er lenge siden, ja det er lenge siden forresten sminket meg. Det er ikke en uke, nei det er ikke, under der. Og den foundation er sånn, nei foundation, hva sier nå? Det dekker helt amazing. Og den bruker da, jeg gidder ikke dampe noen bruker, og det har jeg hatt et lite bil med hodet posen. Så jeg bruker en samme post. Så man bare ser at det ikke tryser det under, ja. Men, man gjør lurer på, ja, når videoen kommer, skjønner jeg ikke, og det kommer da, når jeg føler for uka da, fordi hvis jeg sånn faste dagen, så føler jeg et press på hodet på, og shit, må jeg reagere til, ja, den dagen. Men noen ganger så får man på egentlig på YouTube. YouTube? På sosiale medier, der sier jeg da ting og tal. Men snart så tenkte jeg en video, eller basically neste uke tenkte jeg å ha en sånn uke. Og der dere bestemmer outfit min for en uke, eller noe sånt. Eller snart da. Vet ikke, men det er tips. Bare pakke det litt inn. Og det er veldig viktig å sette egentlig alt. Utsminken, altså en foundation concealer treatment med pudder, fordi du vil at dette det vil, og du skal sette det skal sitte da. Så jeg bruker da min beste absolutt, som jeg anbefaler, det er Rimmel State Matte Pudder for Transparent, fordi jeg synes andre fargene hvit 03 eller hva det heter den var liksom den var litt sånn veldig oransje på min hud da, min unntone, men det spørs hvilken undertone du har. Da blir jeg bare helt host. Jeg tenkte nå å snakke om en sminke om må man sminke hver dag, eller i noen ganger, eller for et år siden så trodde jeg, å shit, hvis jeg ikke sminke meg, så kom det til å svare. Jeg følte at noen ganger så måtte man sminke meg, men nå, så gjør det som, hvis jeg får noen ganger, jeg mangler noen ganger i dag, så blir det nesten hele uka, så er jeg helt, liksom, sminkefri, og det er liksom, synd at du har sminkefri, jeg får den din, ja, men, så begynner jeg å stå ut, så vil jeg få litt freshere, hvis jeg måtte også spille video i dag, for jeg har null til å redigere og null til å poste, så, men så den må jeg faktisk pynt bare ordne meg litt, da. Da vet du hvor mye denne pudder er ikke sånn, og fint, det ser ikke som det er pudder på den, men det spørs, det forskjellige spørs, først det er foundation pudder, og da, hvis det er foundation pudder, så er det da foundation i pudder, da. Og da trenger du selvfølgelig ikke, da, om sånn flytende foundation, da vil jeg snakke deg mer om senere. Og man gjør på for det er press at hvis jeg ikke lagt en video og sånt. Mange ganger ja, for eksempel når jeg hadde utgiftslaget, så hadde jeg veldig mye hjemme. For eksempel, jeg hadde hjelp til utgiftslaget på fredag og lørdag, og da hadde jeg veldig dårlig tid. Og sånt. Ja. Nå så har jeg jobbet med bronzer, og da bruker jeg det palettet fra Vibo. Det palettet her er så bra. Og da bruker jeg Dior Technique sin Contour Fan Brush og tar litt sånn på bronzer. For da
kontrollere skibeina mine, fordi vi har sovet sminken til Maria, så hvis dere ser videoen hvem har det sminken med, så skjønner dere kanskje ikke hvorfor. Men da sminker mamma og den sminken, og, eller den foundation, fy faen, det der Urban Decay, den... Det var en Urban Decay foundation, og den... Bare så god, men den, så jeg spurte noen som kjøpte den, jeg kjøpte på ditt, men Urban Decay finnes ikke på ditt på i seng. Eller som jeg bestiller på, den er på nett og ble så dyrt, men jeg vil ha den foundation, så... Kanskje når jeg er på Sephora i Polen, så får jeg kjøpt den foundation, vet du? Ja. Så tar jeg litt sånn... Hit litt sånn... Og hvis du vil ha min forstående verdensminke, eller det er egentlig min glam... Jeg vil på Sephora i Polen, i på sommerhøret eller noe sånt. Så ja. Og i... Sommer-våren, så skjer det litt bedre ting, for eksempel jeg stod til Polen, og da er det... Bestill hotell, og nå har jeg gule nå. Vår nærmeste Starbucks, for jeg kan ikke gå på Starbucks hver dag. Jeg holdt på å si det bare jeg sur, fordi vi kan ikke ta med koffer, vi må ta med en bag, og det er litt så sur, for jeg kan ikke forstå det. Det er litt sånn, eller... Vennene mine også er litt sure, så... Så bare være en uke, så... Men jeg skal få shoppe litt. Jeg skal ikke samme så mye klær. Jeg vil også shoppe litt. Jeg tenkte bare shoppe sminke. For eksempel denne, som jeg får kjøpt. Eller så går jeg kanskje på Sofa og kjøpe meg en foundation. Jeg vil teste en Huda Beauty sin palett. Eller... foundation, men det er så dyrt. Så mye penger har jeg, men ja. Nå starter jeg over blush, og da bruker jeg den samme blushen, og jeg liker å bruke en gloss fra House. Det siste så har jeg så vært opptatt av mer mot litt sminke. Jeg er mest med opptatt med en på mot og sånn. Jeg tenkte å ha litt sånn serie på kanalen om da, og mot det. Jeg er veldig inspirert for å prøve sin ut ut i video, så skal jeg ligge et oppe der. Så det er bare å sjekke den ut. Ta. Ja. Og sånt. Så nå er jeg så ferdig med hudsminken, og det jeg gjør, det er da... Nei, ikke, jeg er ikke ferdig med... Jeg har vært til meg her, eller? Ja, men jeg bruker dette på det til å bruke en highlight-host, og da bruker jeg en av den foundation brush, som jeg bruker som en highlight. Og den highlighten er så fin, og det palettet for resten er så fin, du får kjøpt det på Rossmann. Og den highlighten er så fin, og bare gjør gule bare det på nettet på Rossmann. Ikke bare se da en palett med da bronzer, blush og highlight, og bare, åh, den palettet er sikkert fint, og vi bør veldig brille, veldig fin, og ikke? Egentlig så make-make, ja. Men en veldig fin palett, ass. Kjempefin, ass. Love it. Men så... Får jeg ta kjempefin ut mer den. Og da går det over settings spray. Så nå får jeg sånn forsmeltet seg ut og sånt. Jeg tenkte at vi kan gjøre litt øyeblikket, ikke så mye, men litt grann. Og for å sette... Ja, jeg må bruke en pudder for å sette det litt sånn. Og det jeg gjør, det er å bruke, ja, en belgen finger for pudder og gjøre lukka av dine, da. Og det blir ikke sånn pudder, da. Det var sånn kanskje, men i dag gir jeg ikke. Og så bruker jeg da en sånn mini skygge fra H&M, som heter, ja. Det heter Impact Eye Trolley for Sahara Carver, fint av meg litt til. I fjor. Ikke i år, for det har ikke vært å jul. Men da bruker jeg det ølt i sin dumme shadow brow, det er en blending gloss. Og jeg føler at i denne videoen så har jeg bare vist nesten, det føles som også av ølet ditt. Men nei, jeg er ikke sånn av ølet ditt i denne videoen. Det er da det stopp annen selvfølgelig. Og jeg tok, ja.
Det kan jeg ikke gjøre. Og så vipper jeg det litt igjen. Vipper den så langt unna. Litt sånn. Fordi jeg masse ikke vipper mine, seriøst. Jeg har lenge siden jeg har brukt maksfaktor. Maksfaktor. Det er sånn det går. Ja. Og så bruker jeg en leppestift. Som jeg har testet opp, men jeg synes det ikke første person var bra, men den faktisk er veldig en sånn nude leppestift. Det er sånn bæsj, brun, nude. Men det ser veldig fin ut. Så, Så på denne videoen, ta stort tommel opp, abonner på kanalen, og hvis så følger meg på sosiale medier, abonner, kommenter og like. Og jeg trenger et tips, og det er da å gi meg mer video tips. Jeg trenger video tips, så jeg får det klart. Og kommenter under om du har mer chitchat gitterømme eller basic gitterømme også. Og det kommer under video straks, så ha en fin fredag, lørdag, fredag, vet ikke noe veldig som, men jeg vet ikke om det er fredag eller lørdag. Så snakker vi i neste video. Bye!